Vi tar en litt småprat først. Geir Ugland Jakobsen, hjertelig velkommen til Trondheim, leder av Demokratene. Tusen takk. Og så står du sammen med lederen for Demokratene i Trondheim, eller Trøndelag. Begge to. Even Ekrem. Takk for at jeg fikk møte dere nå. Det kom litt brått på. Så du skal dra videre snart mot Steinkjær. Så du må bare si fra selv når du må avslutte, og så tar vi det derfra. Så hvis han står og ser på telefonen litt innimellom på klokka, så er det for at det ikke kjeder seg. Men han har et skjema full, og startet valgkampen allerede nå, eller? Ja, det valgkamp hele tiden, sier vi. Ja, konstant valgkamp. Ja, og demokraterne, vi må jobbe litt hardere enn andre, for mediene er ikke så glad i å dekke oss. Jeg tar deg litt nærmere, sånn at det blir høy lyd. Ja, så vi må kompensere litt for manglende mediedekning. Som policy til de store mediene, mainstream media som de kalles. Og det klarer vi stort sett greit. Budskapet sprer seg, og når folk etter hvert finner ut hva demokraterne står for, så har de også en tendens til å følge oss videre. Så det merket vi også på stortingsvalgkampen i fjor, hvor vi fikk raskt oppslutning når vi fikk litt publisitet. Det du sier mediene ikke, men da må du drive neste valgkamp hele tiden, og det funker jo. Hvorfor er det sånn at for meg virker det sånn at når det 169 representanter på Stortinget, og de partiene som tilhører det, så det dem som skal være der, det skal ikke være noe nytt. Jeg bestegner dem som globalister, hver eneste en av 169. Hvordan er det med demokraterne og globalisme? Nei, vi er jo et antiglobalistisk parti, og gjerne kaller det også nasjonalkonservativt. Ja. Vi setter Norge først, og det betyr at vi har nesten et binært forhold til en del politiske beslutninger som tas. Vi spør, er dette fordelen for Norge og det norske folk? Hvis svaret ja, så er vi for. Er det ikke det, så er vi imot. Ja. Det er veldig enkelt, egentlig, og det er en god regel som kanskje flere burde fulgt. Dessverre så er ikke den regelen særlig utbredt på Stortinget. Nei, det er kanskje mer karriere som jeg også er det. Det som er sånn, jeg må bare legge på en telefon her. Jeg har ikke fått på flymodus som Øyvind foreslo siden vi sender live. Det er sånn alltid sånn splittelse, vi vil jo definere demokraterne som et nasjonalistisk parti, da. Det er nasjonalistisk, det lyder veldig sånn religiøst ideologisk, ja. Så vi bruker ikke det så mye. Men at vi er nasjonalkonservative, ja. Det er vi. Ja. Så det er en nyanseforskjell der. Vi kan ikke avskrive at vi til en viss grad kan kalles nasjonalistiske heller, men ikke på den, kan du si, den måten som folk oppfatter som politisk ubehagelig på noen måte. Ja. For det er jo nyanser og forskjellige utgaver av det også. Så vi føler at vi har en veldig sturen og god politikk. Ja. Men blant globalistene så vil den gjerne bli søkt stemplet som noe som ikke er sturent. Og det er litt snodig, for 30 år siden så var det nærmest en dyd å være patriot. Nå er det nesten motsatt. Hvis man sier man er patriot, så er det fy-fy. Og det er spesielt, for det var nærmest en forpliktelse. Altså rett etter annen verdenskrig så kunne man jo prøve å si at man ikke var patriot, og se hvor populær man ble da. Ja, så det er en dyd egentlig å være patriotisk, for i det hele tatt å ha en nasjon og et fritt demokrati, så krever det en viss form for patriotisme. Og det har jo, kan jeg egentlig si, hele menneskehetens historie, så har det ligget i genene å være patriotisk, hvis man ser på egentlig kanskje en nasjon da, som en utvidelse av sin familie, og til det som er nærmest, og sånn bør det kanskje alle nasjoner, alle folk tenke, og det er jo greit. Det som jeg opplever som, det er litt sånn typisk, et spørsmål jeg har lyst til å ta, for det som jeg opplever innenfor det du da kaller nasjonalkonservative kretser, så det er alltid av en merkelig grunn en sånn splitt, delse rundt Israel. Enten så er du super for Israel, eller så er det verdens verste nasjon eller folk og sånn. Har demokraterne samme, kan du si, realpolitiske holdninger til Israel, da? Altså at du tar stilling til ting hvis det ganger Norge eller ikke? Er det det som er hovedsak der også? Ja, det er nok til en viss grad det. Og vi har jo programfestet at vi støtter Israel. Og det skyldes også til dels at vi mener at ideologien islamisme lett får utbredelse. Der man ikke demmer opp i Midtøsten, så er Israel et slags demokratisk fyrtårn, vil jeg si.
så må vi hevde at Israel ikke særlig demokratisk heller, så de faktisk det, og det den eneste sivilisasjonen i området, slik jeg ser det. Okay. Og jeg tror det viktig å støtte opp om Israel, og så det noen som har forskjellige teorier om hva jøder og Israel egentlig bedriver og hva de står for, men ut fra det vi ser, så Israel absolutt et tema som man bør være støttende til. Da vet vi det. Så må ta en kjapp sprett over til Nøyvind her også. Det jo mange som kjenner til deg fra før. Skal ta en superkort historie om din historikk i relevant sammenheng da? Altså superkort, altså jeg leder for Demokraterne i Trondheim og i Trøndelag, og så jeg politisk nestleder i partiet. Og ellers så jeg kanskje litt kjent for enkelte ved at jeg jobber på NTNU, hvor det var en merkelig avskedssak som ble ført mot meg fra 2018 fram til 2021, som da endte opp med at jeg ikke gikk. Ja. Så det kanskje litt av bakgrunnen. Ja. Da kjenner vi til det. Det Demokraterne i Trondheim er leder, altså. Var det gjennom Trondheim i Trøndelag? Begge to. Både Trondheim ja. Og Trøndelag, eller jeg delte opp i en valgdistrikt fremdeles. Er det Sør-Trøndelag og Nord-Trøndelag? Nei, det et felles det blir ditt, fylkeslag. Ja. Fylkeslag, ja, men i valgteknisk neste... Neste runde... Det nok de samordnede fylkene, altså de sammenslåtte fylkene som da gjelder. Det var vel det siste valget nå, siste stortingsvalget, okay. Hvor det var 19 fylker. Nå vi nede i 11, men det kan bli en mellomting. For det faktisk en del fylker som ser ut til å skille lag igjen, og bli de opprinnelige fylkene. Hvis vi snakker Viken blant annet, og Troms og Finnmark, som kommer til å bli splittet. Det tar vi senere. Vi må bruke den lille tida vi har nå på... Ja. Hva som ellers har foregått i Trondheim her nå? Vi har jo her i fjordsommet, da var Alliansen og Lysglimt her. Jeg kom litt sent inn i bildet nå, men, og da var det et spektakel uten like med Antifa og hyl og skrik. Har du opplevd noe sånt? Nei, vi har ikke det. Det kommer nok av det at det vanskelig å plassere oss veldig langt ut i høyre ytterkant i det politiske landskapet. For vi et parti som spenner over hele det tradisjonelle høyre-venstre spektret. Vi antiglobalister, og antiglobalister finner man i alle partier. Og vi blitt en slags fellesnevner for disse, og vi ser også at vi får medarbeidere og stemmer fra, helt fra Rødt og ut til det ytterste høyre i FRP. Det finnes antiglobalister i alle partier, som ja. Du sier, men i de etablerte partiene så kan ikke det skje noen. Nei, for det deres offisielle linje langt fra antiglobalistisk, den globalistisk. Selv FRP opptrer alt for globalistisk etter vår mening. Og vi det eneste partiet av en viss størrelse, selv om vi ikke på Stortinget, som kan sies å være antiglobalistisk. Ja. Og med det også da nasjonalkonservativt, da, som sagt. Du har jo fortid i FRP, vi kjenner til det her, og skal ikke inn på det, men... hvis du skal kort si forskjellen på, for vi vet at det mange FRP-velgere som har gått over til demokraterne, og det virker som det blir flere og flere, for de gir opp FRP. Det inntrykket jeg har da, kan jeg si det sånn at demokraterne det FRP har vært for lenge siden, eller det mange folk tror FRP er? Vi har nok aldri, vi har ikke det helt det samme programmet som FRP noen gang har hatt. Vi har jo vår egen politiske profil, men det klart vi har mye av det gamle FRP i oss også, da genene ligger der. Men vi har jo samlet da, som sagt, medarbeidere fra alle andre partier også, og vi har et program som egentlig bare bygger på sunn fornuft, og som for så vidt mange saker kunne vært hentet fra andre partier også, men at vi mye sterkere på miljøvern enn FRP noensinne har vært. På hvilken måte da? Fordi vi kjører mye på det tradisjonelle miljøvernet. Eller det jeg kaller naturvern. Naturvern, ja. Kaller gjerne naturvern også. Mens klimahysteri, det for oss helt utenkelig å henge oss på. Og det jo fordi det bygger på myter. Det koster vanvittig mye penger, og det ødelegger natur. Sånn som for eksempel vindturbinene, da, som kan du si det motsatte av naturvern. Det der har vi jo hatt en del på sendingen av Alternativ Media, og vi vet jo at det her jo alt mot sin hensikt. Hvor langt kan du si demokraterne går i å peke på hvem det som vil det der da? For at jeg jo bare en helt vanlig arbeider, og jeg skjønner såpass at det henger ikke sammen, og det blir kjempedyrt. Hvis du drar CO2 ut av atmosfæren, så blir det mindre grønn planet. Og nå nitrogen det neste, som ca. 80% av det vi står og puster nå, som definert som en gift. Hvem det som står bak, for det skjer jo spesielt i hele Vesten, så går det i takt til deg. Hvorfor er de så samstemt om det der da? Om sånn galskap?
Det er globalt, og vi mener at det er en global agenda. Det er jo ikke lagt skjult på heller I en del fora, blant annet World Economic Forum, og vi har også da boken The Great Reset, som forfattet av leder for World Economic Forum, Klaus Schwab. Den oppskriften ligger jo helt opp I dagen. Vi ser at det innføres nå ganske suksessivt og stærlig raskere tempo, og det på tide å reagere på det. Det som litt bekymringsfullt, det at veldig mange norske politikere, opinionsdannere og organisasjonsledere, de assosiert med World Economic Forum. Og vi finner det høyst klanderverdig at man opererer med to agendaer, for det det der. Man har pådratt seg en interessekonflikt som så å si uløselig, og det burde noen ha tatt fatt I. Dessverre så det ingen som gjør det I ansvarlige fora, men demokraterne gjør det. Derfor det også mange som helst ikke ser oss på Stortinget, for da vil disse spørsmålene bli stilt, og vi vil avkreve svar. Hvordan forholder man seg til World Economic Forums agenda, som veldig antinasjonal og veldig antinorsk? Den ikke til fordel for Norge og det norske folk, og noen må sette ned foten, og det ser ut til at det I første omgang nå blir demokratene som gjør det. Det gjelder å få noen inn på Stortinget som sier fra, for vi har jo en berømte Marrakesh-avtale. Sjef med at demokraterne ikke noe sånn spesielt glad I den. Altså, av dem, jeg mener, av de 169 representantene som inne på der, så har de visst det, det har blitt behandlet og holdt på lenge, og så kommer det I media når saken egentlig avgjort. Det skal bare formelt avstemmes. Kan vi I positiv stand kalle demokraterne en sladrehank da, hvis vi kommer inn på Stortinget som sier fra til folket, om de ikke får gjort det gjennom mainstream media, som en del av pakken, mener jeg da, og når det skjer sånne ting, for at det kan jo at hvis du for eksempel om, nå skjedde det Marrakesh-avtalen, da var det FRP, vet du det? Mm. Jo, det var jeg. Visste du om det I god tid forkant, eller? Nei, jeg gjorde ikke det. Det kom som julekvelden på kjæringa. Og det jo det man ser, at det en snikglobalisering som skjer. Litt sånn som man før har kalt, altså det som hadde med islamisering å gjøre, som det snikislamisering. Nå det snikglobalisering. Og det stadig vekk beslutninger og grep som tas. Som ikke blir gjenstand for offentlig debatt før det for sent. Men du var på Stortinget din periode nå, Jeg satt I stortingsgruppen. Stortingsgruppen, ja. Så jeg var informert om hva som skjedde stort sett, og stemte jo slik jeg mente var fornuftig å gjøre da også, I henhold til den profilen som velgerne trodde at FRP hadde. Men I forkant av dere, så som du sier, du overrasket selv at det plutselig dukket opp når du som var I den komiteen ikke har fått det med deg. Ja. Hvor skjer det ting på Stortinget? Det skjer nok mye I kulissen og I byråkratiet også, og mye blir unntatt fra stortingsbehandling. Det ble jo kritikk for det ikke var en stortingsbeslutning, dette med Marrakesh-avtalen. Nei, det ble ikke lagt frem på Stortinget på en ordentlig måte. Det samme gjelder innføring av vindkraft. Det akkurat det samme der. Det naivt å tro, Ronja, at mye av de viktige politiske områdene som forsvars- og utenrikspolitikk, altså at det bare foregår I de formelle organene. Det mye viktige personer som lusker I bakgrunnen og bestemmer det. Altså norsk finansminister nok ikke den som legger de sentrale føringene for norsk finanspolitikk. Nei, det har vi alternativ medier skjønt lenge, og så spørs det hvor langt for eksempel demokraterne dere går da for å tørre å si det uten at noen klasker en tinnfolie på hodet og kjæreste. Jo, men altså vi må jo forholde oss til realiteter, og jeg tror faktisk Siv Jensen sa det selv. Altså at det var embedsverket I hennes departement som la linjene for politikken, ikke hun når hun var finansminister, det mener hun sa selv. Men altså, uansett hvordan årsakene måtte være her, så må jo vi jobbe med det vi kan gjøre noe med. Ja. Så vi interessert I altså, hva kan vi gjøre noe med? Og det vi som har I programmet at vi ønsker å reversere mange av de internasjonale avtalene. Og grunnlaget for at vi ønsker å reversere avtalene at vi ønsker å ta tilbake makt selv, slik at vi skal få gjort noe med det på Stortinget. Stortinget må bestemme slike spørsmål, ikke overnasjonale organer. Det var jo det våre forfedre, så var det all makt I denne sal. Ja, det ikke tilfellet I dag. Nei, ikke det. Og da gjelder det å komme inn på Stortinget. Hvor mange prosent var det sist, husker du ikke farta? Det vi fikk I valget? Ja. Det var snaut 1,2. Ja, mellom 1,1 og 1,2. Vi lå jo bare to måneder før valget, så lå vi godt over 3 på gallupen. Så hva som egentlig skjedde jeg litt usikker på, om vi gjorde noen feil eller hva vi gjorde. Vi har ikke registrert at vi gjorde noen store feil. Og heller ikke at andre partier som gikk mye frem gjorde det så veldig bra heller, men I hvert fall så var det en del... Det var ganske store velgermasser som flyttet på seg den siste måneden til valget. Ja, da kanskje litt sånn tilbake til gamle
klassisk FRP-mekanismer fra 80-tallet, når de var stor på meningsmålingene. Da var jo FRP nå ytterliggående nærmest, før det var mye andre alternativ, og da var det kanskje sånn at ja, du skal stemme FRP, men nei, når det kommer til dagen, så gjør ikke det, for det virker litt ukjent, fremmed og nytt. Så det må vel gjennom den veien demokraterne, for de blir kjent med hvilke vedtak dere eventuelt gjør i praksis når dere er i en posisjon, om det er lokalt eller på Stortinget. Ja, helt klart. Nå er jo kanskje demokraterne et av de få partiene som man har grunn til å stole på, for det, nesten alle andre partier de sitter på Stortinget nå, de har vært i regjering i løpet av de siste 17 årene. Ja. Så, og de har jo da levert eller, alt annet enn det de egentlig gikk til valg på. Mange valgløfter er brutt, mange veldig essensielle valgløfter som var utslagsgivende for at folk stemte på dem. Det gjelder alle partier, ingen nevnt, ingen glemt. Så derfor fortjener demokraterne en sjanse, mener vi. Nå bruker jo disse partiene som sitter på Stortinget det motsatte argumentet, at siden demokraterne er så små, så har de ikke noen sjanse til å nå frem på Stortinget, men vi var faktisk nesten på sperregrensen allerede i valgkampen i fjor. Ja. Og vi lå på 2,5% allerede i februar i 2021, altså bare halvannen måned etter relanseringen av demokraterne. Vi kan, vi kan jo også spørre liksom, hvor har Arbeiderpartiet, FRP eller Høyre vært hen hvis ingen har stemt på dem når de var små? Det er velgerne som bestemmer hvem som er små. Ja, det er klart. Også å rote seg vekk og stemme taktisk og stemme på noe man egentlig ikke er enig i, for de, bare for det de er representert, det blir helt feil. Ja. Det som står først for døra nå er jo lokalvalget neste år. Og der vil jo være mye lavere stemmeantall for å få representasjon. I enkelte kommuner kjører de ned til 50 stemmer for å få noen i et kommunestyre. I Trondheim så vil vi trenge kanskje 1300 stemmer for å få inn i kommunestyret, og det tror vi er realistisk. Og da er det vi får inn der forhåpentligvis. Det er opp til partiet nominerer sine kandidater, og så stemmer velgerne på det. Oh, ja. Vi har et strengt partidemokrati. Ja. Det er de som partiets medlemmer vil ha, det er de som står på lista. Sånn som det ser ut nå, så kan jeg fort bli det. Ja, hvis jeg blir spurt, så er det mulig å stille opp. Ja. Så ja, ellers så går ferden, drar du omkring, du sier hele tiden, det er valgkamp hele tiden, du skal opp til Steinkjær snart nå. Ja, nå er det Steinkjær senere i dag. Ja, Steinkjær senere i dag, jeg kjører nå, hvert øyeblikk. Og så er det videre opp via Mosjøen til Bodø. Og så er det Ofoten, og så er det litt på Helgeland, og så er det Narvik, og så er det sydover igjen. Okay. Og så tar jeg Troms og Finnmark senere i sommer, eller tidlig høst, hvor jeg tar et fly opp. For man må huske på det at man er ikke lenger enn halvveis til Nordkapp fra Oslo når man kommer til Bodø. Mm. Så det er store avstander. Det er mange som ikke er klar over det. Det er sant, ja. Men den tidstakeren her sier at nå begynner tida di å bli ut. Du skal dra videre. Vi holder kontakten, sånn at når du kjører nedover igjen, så håper vi at du har muligheten til å stikke inn om studio, så vi får en litt mer sånn lengre og mer rolig prat enn sånn på sparket her, og da er du invitert, du også, Eivind. Tusen takk. Så kommer vi tilbake til tidspunktet og kring rundt det. Tusen takk. Lykke til videre. Mange takk. Ha det bra. Hei.